Det tror jeg ikke noe på. Hæ? Drekkinga? Ah, skal se om drammen min fra i går bedre. Ja, det gjør det faen da. Fy faen, jeg har drømmer i går, det er. Lykke til å stramme. Ja, farmer litt da. Farmer med mat da. Skal ha det ganske der til å strekke det. Jeg tror ikke det er en telefon til brannesen etterpå i dag, så er det snarere fint. Vi har en glass og her brenner vi for salt da. Det er salt da. Vi brenner for noe. Nei, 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 nei. Hva gjorde du da?